Ja, her står vi nå I flokk og rad, samlet rundt denne krybben, som ble det største vendepunktet I verdenshistorien. Og enten man tror på den kristne versjonen av det eller ikke, så ble den personen som lå I den krybba den mest innflytelsesrike personen I historien. Og det var litt av en gjeng som sto samlet rundt den krybba første gangen også. Du hadde gjeterne der, de som var lengst ned på rangstigen, de som var fattige, som ikke eide sauene selv, men de som fikk høre det gode budskapet først. Så dro de på besøk på barselavdelingen, og Maria ble sikkert kjempeglad for besøk. Men de fikk også besøk av tre statsmenn, høyt oppe der, som jobbet for Herodes, de tre vise menn. De kom med fine gaver, gull, røkelse og myrra, en typisk startpakke for en småbarnsfamilie på den tida. Eller kanskje ikke. Gjeterne kom fra rett I nærheten, de var helt inntil, mens vismennene hadde gått langt. Alle mulige slags folk samlet seg rundt krybben. Og nå vandrer det fra verden verdens krok, heter en annen salme, julesalme, til krybben hem. Vi kommer fra alle mulige steder I verden til denne krybben. Men ikke bare fra forskjellige steder I geografien, men også fra forskjellige steder I livet. Fra forskjellige livssituasjoner, fra forskjellige bakgrunner. Noen har kommet gått kort, noen har gått lenge, og vi kommer og vi bærer forskjellige ting, og har forskjellige ting I vår historie. Noen kommer til krybben fra dødsskyggens dal, og kjenner at man så vidt har klart å komme seg frem, og noen kjenner at de fortsatt I dødsskyggens dal. Andre kommer fra følelsen av grønne enger, Alt bare I flytsonen. Alt på topp. Noen kommer på dansende føtter, mens andre kommer til krybben med gjørme opp etter beina og kanskje med elektronisk fotlenke. Men alle velkommen til krybben. Noen kommer bærende på overskuddet fra årets resultat, mens andre kommer med en bærepose full av uåpna regninger. Vi kommer alle til krybben med litt av hvert, og hvert vårt. Og hvis vi bare hadde sagt om hvor vi kommer fra, så ville noen andre sagt, har du også vært der? Hvis vi bare åpnet om dette min historie, så ville vi sagt, vet du hva, det der jeg også opplevd. Og jeg kom fram, og jeg kom videre. Så kan flere si, vet du hva, vi sammen om det her. Vi på vei til krybben alle sammen. Alle velkommen til krybben. For I krybben så ligger han, som noen år senere skulle si, kom til meg alle dere som strever og tungt å bære. Og så vil jeg gi dere hvile. Vi kan komme til han med det vi bærer på, og de tingene vi har med oss. Det var også han som sa at sannheten skal sette deg fri. Du blir ikke fri om du I kontroll og holder alt for deg selv, men du blir fri når du snakker og forteller sannheten. Det ikke lett, men det godt. Og advent fra gammelt av en tid for ettertanke, for bot, for faste, for og stoppe opp og tenke, hva skjer I livet mitt nå? Hva det jeg har med meg I livet mitt nå? Hva det jeg på vei inn I jula med nå? Hva det jeg trenger dette barnet til? I den grad man kan trenge det til noe, men hvis Jesus den som kommer I jula, hva trenger jeg at Jesus gjør I mitt liv? Hva det jeg trenger nåde for nå? Hva det jeg trenger fred for nå? Hva det jeg trenger kraft til nå? Så kan man gå jula I møte og ta imot det på en annen måte hvis man tenker, ok, hva det jeg har I livet mitt som jeg trenger å komme til Jesus med? Sånn at denne jula ikke bare fyker forbi, som en av alle de andre julene, men som en jul hvor vi kanskje får møte dette barnet I krybben på nytt. Dette barnet I krybben som også ble korsfestet for hele verdens elendighet, og som stod opp igjen med håp og med et budskap om at det aldri for sent. Det finnes alltid nåde, det finnes alltid en ny start. Han takler hva vi kommer til krybben med. Han takler våre uåpna pakker. Han takler de tingene vi fikk I livet som vi ikke ønsket å ha. Han vet hva som I de. Og han vet at han, når vi kommer til han med det, så kan han gjøre noe med det og gi oss håp. Jesus I krybben ikke bare en å komme til på jul heller. Han hverdagens herre. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, som Levi på 5 år springer rundt og synger om dagen, for han lærer seg ukedagene. Alle disse dagene han Herre, Jesus. Og han tilbyr en levende relasjon,
ikke bare en evakueringsstasjon. Han sier, kom til meg, kom til krybben, ta meg imot, så skal jeg være sammen med deg alle dager, uansett hva som skjer. Og han lover ikke at det blir lett. Han lover ikke at pakken enkel å åpne, men han sier at sammen med deg, gjennom det her, så skal jeg være sammen med deg. Og han tilbyr liv. Han sa, Jesus, tyven kommer bare for å stjele, drepe og ødelegge. Jeg kommet for at dere skal ha liv og overflod, sa Jesus. Herre, takk for liv. Takk for at du kommer liv. Takk for at du hverdagens Herre. Du ikke igjen å bare komme til med alle våre utfordringer, Herre, men du gir oss liv og overskudd og glede og livskraft og livshåp. Og takk for at du vil leve hver dag sammen med oss, Herre Jesus. Takk for Ellen og Hugo. Takk for det de har delt så modig med oss i dag. Takk for det håp det gir for andre, oss andre, Herre, som har våre ting. At det går an å være åpen med det. Livet ikke kjørt, uansett hva som har skjedd. Herre, og takk også for Tormod og Kristian, Herre, og for deres historier, for det de har å bidra med i fellesskapet, og for oss alle, Herre. Så ber vi særlig for mennesker som har opplevd at deres drømmer ble knust, og livet ikke ble som de trodde. Vi ber for alle dem som lever med ulike tap, både av helse, krefter, en som stod dem nær, bolig, arbeid, relasjoner eller livsmening. Vi ber for alle som kjenner at livet akkurat nå uendelig krevende. Vær deres beskytter og hvile, Herre. Send mennesker oss i noens vei som trenger det. La oss være til velsignelse og glede for andre. Og vi fortsetter. Vi ber, Herre, for alle som på flukt fra sine hjem, og særlig løfter vi fram for deg alle dem som kommet til vårt land. Styrk dem med livsmot og trøst, og hjelp oss å hjelpe. Vi ber for alle som arbeider for at verden skal være et bedre sted, og at livet skal ha vekstvilkår. I dag ber vi særlig for lærere og helsepersonal, som daglig møter mennesker som trenger å bli sett, hørt og hjulpet. Vi ber oss, for oss som menighet, at vi der vi kan være redskap for fred, håp, livsmot og rettferdighet. Vi ber for de store, elskede kirke over hele kloden. Vi ber for våre brødre og søstre som finnes på så mange plasser. Vi ber om din visdom, velsignelse og kraft til de mange lokale kirker som finnes både i og utenfor Norge. Hjelp oss å gi videre av det vi selv har mottatt, og hjelp oss å leve mottagende. Vi ber om at adventstida blir en ventetid og stilletid. At kommersialismen ikke blir den sterkeste krafta denne jula, men at kjærligheten og varmen fra deg, Gud, gjennom oss, blir det største.